Jeg er klar for Tromsø. Jeg har med paraplyen min. Det er ganske, vet du, prepared. Det regner ute i dag. Important. Information for passengers. Det var veldig godt. Dokumenterer dere nå? Mm-hmm. Ja. Hva er... Chipsen er viktig. Får litt liksom smake på chipsen der. Mm. Ja, ikke sant? Jeg så det. Hva er det begge til deg? Oh, yeah. Perfekt til iPad. Egentlig bare vært en skikkelig fin opplevelse. Fått gjort masse nytt. Jeg har fått reist, møtt masse nye folk. Ja, det har vært veldig fint. Har du gjort all dansinga selv? Ja. Alle gjør faktisk all dansinga si selv. Det har jeg lyst til å bare tilføye. Så jeg er veldig imponert av alle sammen. Til slutt, hva slags liv håper du at denne filmen skal få? Og hva er det du håper at den... gjør med det publikummet? Og jeg håper jo, den er jo, det er en film som er laget for dere, altså den er laget for ungdommer, rett og slett, for unge. Og jeg håper at de vil trykke den til sitt hjerte, så som jeg har gjort, både med å lage filmen og med fortellingen etterpå. Og så håper jeg på to ting. Jeg håper at man kan bli inspirert til å tørre å være seg selv. At man kan bli inspirert av å tenke også at motgang og ting som liksom skjer en som kanskje virker dritkjipt når det først skjer, kanskje det er en mening med det da. Kanskje at man kommer ut på andre siden og har blitt litt klokere, kanskje man tør litt mer, har noe mer å by på inni seg selv, som man har fått av det å ha det litt vanskelig. Og så ønsker jeg og håper også at hvis det er noen som blir inspirert til å danse, at de oppsøker enten om det er en moderne danseskole, eller om det er street dance miljø, eller hva det nå måtte være, og sier, vet du hva, jeg så en film med. Og fader, jeg ble så giret på at jeg kanskje tror at jeg må danse. Tusen takk. Ja, jeg skrek. Ja. Vi kunne ha